Dagens gruppedukt er funnet i Klassosen-katalogen, nemlig denne kule epleskrilleren. Men før vi begynner med videoen, så må jeg si unnskyld for at jeg ikke uploadet forrige uke. Jeg var på konfirmasjonen til fetteren min Johannes i Trondheim. Men nok om det, la oss starte med epleskrilleren. Det som er kjekt med denne epleskrilleren er at den tar lite plass og står på kjøkkenet ditt. Og når du kommer hjem fra skolen, så kan du bare smashe et eple i den, skrelle det og spise. La oss få opp boksen og se hva vi har å dele med. Det første jeg legger merke til ut av boksen er at denne er laget av ordentlig smijern, som vil holde deg ganske lenge. Og noe som også er ganske handy med denne er at den har en sugekopp som du bruker via bare snu på denne. Og da sitter den fast på kjøkkenbenken din, sånn at den ikke driver å hoppe rundt når du driver og skreller epler. La oss få opp på benken og skre et eple. Nå skal jeg vise dere hvordan sugekoppen funker. Du setter den rett ned med denne spaken den veien. Så setter du den sånn. Og så sitter den boom fast. Det som er smart med denne epleskrelleren er at du kan gjøre tre forskjellige ting. Det kan skrelle eplet, ta ut kjernen og lage skiver. Nå skal jeg demonstrere hvordan. Det første du må gjøre er å justere den her. Sånn. Så må du ta ned skrellearmen, sånn. Så må du feste på eplet ditt på den her. Sånn, tenker jeg. Og så tar du opp skjærearmen. Sånn. Og så er det bare å begynne å sveive. Da er vi ferdig med å skrelle, og her har vi alt skrellet. Og den her er det bare å dra forsiktig av eplekjernen, sånn. Der ligger igjen kjernen, og her har vi fine oppkjørte biter. La oss oppsummere Colin epleskreller. Først det negative. Ikke så mye negativt å si om denne her, men det er litt vanskelig å treffe selve kjernen. Men når du treffer den, da går det helt fint. Men hvis du ikke treffer den, da blir det ganske mye grist. Så det positive. Denne sugekoppen her er ekstremt smart å ha, den er ekstremt praktisk, men hvis du bruker den på feil materiale, da funker den ikke i det hele tatt. Men når den først funker, så funker den kjempebra. Det er også ekstremt bra byggmateriale på den her, og når du først treffer kjernen, så funker den kjempebra. Når alt fungerer for Colin epleskreller, så blir det tynne skiver og lite gris, men når du bommer, blir det mye gris og ikke fine skiver. Alt i alt, et bra gjennomført produkt, som kommer til å gjøre min hverdag og din hverdag lettere. Jeg har kommet frem til å gi denne 8-10. Det var det her for dag på Korntrekk. Vi følger med neste uke, så skal vi garantert teste ditt kult produkt. Men ikke glem seg, tenkere. Kommenter, like og subscribe. Det blir bra. Vi ses.